Se på her, vet du. Bytter noen stokker på toppen av veggen, noen laftestokker. Men driver jo også og skjøter på noen takbjelker her, men den jeg skjøta på her, som jeg fant på låven, den var ikke helt i stand, så den sprakk. Og hva gjør vi da? Ta en tur i skauen da. Kom igjen da. Oh yeah. Yes, jeg tok med meg to stokker i går, palmarm i bilen, og jeg er på verksted. Der skal jeg bearbeide dem. Yes, yes. Det er sikkert mange som tenker, de trærne der, eller stokkene er jo ikke så svære da. De er ikke så tunge da. Men det er litt av fun fact på fredag. Det er at tettevokst trær, eller saktevoksende trær, er mye tyngre enn trær som har vokst fort. Så da vet dere det. På en fredag. Åh, satan i helvete, satan i helvete! Faen, det rørte seg hele bygget. Da får han ta seg noen klær da! Det er jo tross alt fredag. Så det skjer!
Den skal jo nedi der, men jeg må merke opp på siden her først. Ja, ja, ja. Det er sikkert en lettere måte å merke på, men... Jeg liker å gjøre ting tungvint, vet du. Gikk tom for batteri, vet du. Men, nå ser dere i hvert fall. Jeg har fått skjært ut litt. Nå driver jeg og hogger ut siste sporet med stemhjørnet. Se på der! Nærmer seg!
Ikke helt fornøyd, så jeg lurer på om jeg skal gjøre det om igjen, men da har dere i hvert fall fått sett prinsippet i hvordan det gjøres når vi driver med bygningsvern.